Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag skal jeg tilbake på Zoon. Det har vært en stund siden nå, og jeg endelig klar med mer Zoon. Så først og fremst, før vi starter videoen her, så har jeg som et nyttårsprosjekt i 2016 om å lage bedre og lengre videoer fra Zoon. Men siden at jeg har veldig lyst til å lage lengre videoer, så trenger jeg din hjelp på å kommentere i kommentarfeltet akkurat nå på hva dere har lyst til å se på Zoon. Jeg vet at dere har lyst på pranks. Pranks skal det bli 2016, det lover dere. Men gjerne kommenter noe annet i stedet for pranks i videoen her. Kommenter noe dere har lyst til å se at jeg skal gjøre, for eksempel mining eller husbygging eller whatever. Bare kommenter det du har lyst til å se på, så kan det være at jeg fikser det. Men uansett, i det siste så har jeg ikke sett så veldig med på Zoon egentlig. Det har kommet inn en ny spiller på Zoon som heter Kattekryp, så det er kult at han har kommet inn. Er du en katt? Skal vi se her nå, vi går mot huset hans nå. Han har vel kanskje byttet opp med noen markeringer av noe jordhus. Han har ikke det aller beste, ser jeg også. Han har ikke det aller beste, men i alle fall han har byttet og satt opp kanskje en frame her med av dirt. Ok, så det er jo dritstille. Vi må ønske velkommen nå. Det må vi gjøre, det må vi så absolutt gjøre. Og det er en sånn ting som måtte i ting som vi skal gjøre i episoden her, som jeg vet ikke helt om episoden her, sånn at det blir sånn veldig lenge, men i alle fall skal se om jeg får en god lande på det. Vi må sette inn vei her, og så må vi finne ut hva vi skal gjøre med farmen her. For vi har en stor farm her, så vi må prøve å bruke ganske nøye og ganske bra. Skal vi se her nå. Først så frem så skal jeg bare finne frem litt cobblestone. Jeg trenger også noe gravel, det har jeg der. Ta med en halv stack av det. Kan så sette på en halv stack her, skal vi se her nå. Vi tar en hel stack, gjør vi. Vi tar en hel stack, vi deler splitten her opp i to, og så setter vi den der. Herlig. Herlig. For jeg tror ikke vi trenger så masse, det tror ikke jeg. Sånn, der vet du. Skal vi se her nå, hva mer jeg bruker på vennen min. Jeg bruker ok, jeg vet hva jeg bruker. Så, ok, skal vi se her nå. Det vi skal gjøre er å ta med tre lapis. Jeg skal faktisk gjøre om den har til blocks også. Nå som vi først er her. Skal vi se her nå. Sånn, og sånn, og der, 28. Fordeler vi dem, så får vi 34 lapis lapsuli blocks, så det stiller jeg. Skal vi se, jeg trenger bare tre lapis, for jeg har en pickaxe her, som jeg enda ikke har tjent av. På at en ting som jeg har veldig lyst til å få, det er, nå logger jeg på multiguro, for en ting som jeg har veldig lyst til å få, det er da silk touch. Det er noe vi må få tak i på Zoon, for det, silk touch er noe jeg virkelig trenger også. Ok, så skal vi se her nå. Vet du, hvorfor farger, jeg vil ikke ha rosa søva. Why, hvorfor farger de rosa, jeg vil ikke ha rosa søva, jeg vil ha hvite. Altså røde han er som gjort, men jeg vil ha hvite søva. Så jeg kan farge dem og gjøre masse spontane ting. Men vi mangler en level her også. Det er supert. Skal vi se her nå. Det skjer noen dyr som er litt på andre siden her også. Så vi kan ta dem. Så vi får i hvert fall noen XP-leveler. Vi er veldig nær på å få en tette leveler. Skal vi se her. Tar vi søvn og tar litt kyllinger sånn, som er litt sånn strødd utover Zoon her. Så ser vi på vårt vakre hus på Zoon her og der. Og blir rett og slett glad av å se det her, altså. Jeg blir det. Skal vi se, vi har faktisk ikke mat her, så derfor må vi ta og sette på litt søv. Det må gjøre litt sånn, hva er egentlig søv? Er det lam? Det er sikkert lam. Skal vi se her nå, ja. Tror jeg kanskje har vært litt for mye stone her, men det skal gå ganske fint, du. Der, og der. Sånn. Se her, vet du, det ble litt for mye sånn her også, når jeg ser det også. Det ble litt for mye stein. Skal vi se, hvis vi gjør sånn her, sånn, i stedet for, og så gjør vi sånn. Og der. Da har vi det, vet du. Da har vi det. Sånn, perfekt, herlig. Og så er det bare å putte opp, eller sette opp, sånn det fences som går bort til døra her også. Så det er jo supert. Så jula er jo over, så vi må også fjerne det snøen her også. Selvfølgelig må Mathias være flink og ta dem ut snømenn og sånn, men plutselig så
Jeg er så slem og tar det vekk. Men jeg må dessverre gjøre det, Mathias. Jeg må dessverre gjøre det. Altså, jula er over nå. Det er ikke tid for noe snø lenger nå. Så derfor må jeg ta en liten tur hvor jeg tar og så fjerner absolutt alt av dere her snøen der. Jeg må det. For nå er jula over, og da må snøen vekk. Da må snøen vekk. Da må jeg få igloen til Mathias vekk også. Dessverre. Dessverre. Kanskje med melden til det. Nå kommer jeg. Skyt. Hvorfor skyter ikke? Skyt! Nei! Hvorfor skyter ikke, kompis? Hvorfor skyter ikke? Hva skjedde med denne? Hva skjedde med denne, kompis? Oh, damn. Skyt. Ah, du må skyte, kompis. Du må skyte. Ta så lang tid for å skyte. Ta så lang tid for å skyte, jo, mann. Du treffer jo meg som bare det her med rapid fire, eller pakka, men med en creeper. Det er, vet du, herlig, og der fikk vi en CD. Der fikk vi faktisk en CD også. Ah, supert, kompis. Da er det kanskje sånn power 1 buo, men det er herlig. Så der fikk vi faktisk en CD som heter Far. Ok, men jeg skal merke da at Multigurus sa så please i chatten. Skal jeg bare... Jeg gjør det nå, ja. Det er skikkelig trøndersk. Skikkelig trøndersk. Ok, skal vi se. Bare droppe det her, for jeg trenger ikke det her. Det er bare droppe rett og slett ut. Så stikker jeg inn til Mitch og Captain sitt hus. Og så tar vi oss og søver vi det. Jeg vil bare låne huset mens han er vekk. Hvis han er vekk. Jeg vet ikke hvor han er, men han er sikkert vekk i denne bossen. Skal vi se. Han har til og med ikke tatt julegaven min heller. Så, så ja. Se her. Altså, han er ikke tilgjengelig, Mathias. Men sånn, han har flyttet ut, for å si det sånn. Han har det. Men hva skal vi gjøre da? Skal jeg tjene til, vet du? Lage en sånn lang musikkbutikk. Ok. Litt andre forskjellige ting. Det var her vi skulle, det var her vi skulle. Skulle vi tjente der, og ja, vi fikk siltørs. Vi fikk siltørs, herlig. Herlig. For at siden vi fikk siltørs, vet du folkens, siden vi fikk siltørs, det er så bra det, det er så bra. Siden her har vi har Fortune 3 på den her, supert. Ah, nå går det bra, nå går det etter veien, vet du, nå går det etter veien. Det er så herlig, det er så herlig. Når ting går renner etter veien, da blir alt så mye bedre. Skal vi se her nå, jeg husker ikke om jeg har gjort det. Jo, jeg har det. Jeg har fikset taket, så folkens, jeg har gjort det. Endelig har jeg gjort det. Det føles godt å gjøre det, altså. For det her, så er planene mine, folkens, nå må dere høre vekk så nøye. Jeg har faktisk glemt å putte, ok. Men uansett, planene mine her, det er å lage en hemmelig gruve ned her, som går til liksom et sånt laboratorium som blir under solen. Som det blir sånn spooky ting. Det blir ikke spooky, men det blir som et sånn hemmelig laboratorium opplegg. Det blir egentlig ganske stilig. Det blir egentlig ganske stilig, og jeg gleder meg så utrolig masse til å få vise dere mine kreativiteter inne på Zoom. Det gleder meg. Jeg gleder meg som et lite barn, for å si det sånn. Jeg gjør det. Skal vi se her nå. Nå må jeg bare putte inn det som jeg ikke skal ha. Iron skal jo ha, selvfølgelig. Altså, nå er jeg faktisk rik nok til å lage meg for sånn anvil selv, da. Det har vært lenge, men nå merker jeg selv at nå er jeg rik nok til å gjøre det, så derfor gjør jeg det bare med en gang. Jeg gjør det bare med en gang, og så plasserer jeg, vet ikke hvordan jeg skal plassere anvilet. Plasserer her, jeg. Gjør det, ja. Det funker fjellere her. Vi har bare en diamant, så det vil si at vi har kanskje ikke nok til å reparere denne svarmasse. Vi har, ok, jeg tar en level, det er ikke så mye, ja. Det er ikke så mye. Det er i alle fall kult at det ikke tar mer, i alle fall. Men her er Fortune 2, her er FSIV, skal vi se her nå. Hvis vi gjør sånn her. Vi kombiner dem her, så får vi SNC5, og så tar vi den her med siltørt, så får vi en sånn skikkelig pickaxe, så får vi den her, og så får vi den full. Da får vi FSIV5, Unbreaking 3, Fortune 3, og så får vi siltørt. Ja, vet du, det her er OP, altså, det her er OP. Herregud, hvor gira jeg. Jeg er så gira. Det er så kult at når vi virkelig får det til, eller når vi virkelig kan å gjøre det, så funker det fjell. Men vet du hva? Jeg skal prøve en ting her nå. Skal se her nå. Så tar jeg på en trapdoor, sånn, og så plasserer jeg den over her. Så får du, hva skjer hvis jeg nå gjør sånn? Dette den her gjennom, for da kan vi bare gjøre sånn. Se her. Nordavind med smarte løsninger, eller, så kan vi gjøre sånn her. Hvis jeg nå fjerner den her, og så stikker vi her, hvor vi kan få tak i oss litt ladder. Skal vi se, trenger vi mer nå egentlig? 1, 2, 3. Å hoppe litt, det tror jeg er sunt for oss.
Der går vi ut, og her blir det litt sånn... Ok, her blir det litt annerledes, ja. Hvor mye kan jeg ødelegge for at det der vises? Det spørsmålet. Vi har ikke så veldig mye å gå på, ser dere. Vi har ikke det. Vi har veldig lite å gå på, faktisk har vi. Vi ser sånn her, så funker det ganske fint der også. Så da gjør jeg heller sånn her i stedet for. Sånn at da kan her liksom være øvre etasjen, hvor vi kan gjøre et eller annet. Jeg har ingen anelse på hva vi skal gjøre inn her, egentlig. Men, ja. Vi får noe vel til å gjøre noe, sikkert dere. Skal vi se her nå, hvor mye... Jeg må ta ganske masse, så jeg må det. Det er ganske mye. Så da, vet du, da må jeg si tusen hjertelig takk for å se på episoden her av Zoen. Jeg håper virkelig at du likte den. Husk nå, folkens, å kommentere på hva dere har lyst til å se på Zoen, for det hjelper i alle fall meg, og for min del, og for min underholdning. Det hjelper meg veldig masse, hjelper deg veldig masse, hvis du ønsker å se mer interessante ting av Zoen. Så det er veldig viktig at du husker på å kommentere på hva det skal skje. Så da får du trykk på tommel og... Da får du klikke på tommel opp-knappen. Du får ta også kommenter. Du får ta også abonner. Og så får akkurat du til å ha en riktig god dag videre. Så ses vi i morgen med en ny video. Og den kan jeg love deg blir spennende. Det kan jeg love deg. Så snakkes vi i morgen. Ok. Ha det bra.